Alexander er tilbake I Bergen og gir deg en magisk showopplevelse med smak av Las Vegas. Med et forrykende show leverer han magi I verdensklasse. Opplev magien I Norges største magiske oppsetning med spektakulære illusioner og halsbrekkende stunts. Alexander, Illusions på Illusion Teater 31. oktober og 1. november. Billetter får du på billettservice.no.